Liga, og som har blitt seriemester allerede av Stabæk med en runde igjen. Stabæk som møter Avaldsnes i siste serierunde. Det er en forsmak på cupfinalen som venter. Her er Caroline Graham Hansen som har forlatt Stabæk til fordel for Tyresø. Prøver seg! Ja! Igjen så gjør hun det! Og hvilken avslutter hun er! Caroline Graham Hansen! Tre mot Albania! Her banker hun Norge i ledelsen mot Nederland! I sin jubileumskamp, landskamp nummer 25, og er en kjempetabbe av kaptein Koster, og etter det så gjør Graham Hansen alt på egen hånd. Hjørnet av 16, bare løfter hun den i en bue over Los Gerks. Forferdelig feil av Koster. Nå er det Isaksen, hun er ikke i offside. Det gjelder å fylle på i boksen. Isaksen. Så får slått inn, ut i retur om Stensland! Ai, ai, ai! Ingvild Stensland! Vår kaptein med en suser av et langskudd! Og vi er tilbake i ledelsen! Og det er kaptein Koster som dummer seg ut! Norske kontringen blir perfekt, Stensland! Finner til slutt sin tidligere lagvenninne fra Kolbotn, Stensland, hamrer løs. Det er hardt og velplassert. Hun har jo fått kritikk, Stensland, for at hun skyter for lite fra distanse. Vært litt skuddredd.